Hallo alle sammen, velkommen til en ny episode med Diversity 2. Episode 2. Men... Hva er det for noe? Jeg sier på Snapchat, ok? Men Henrik, han viser han veldig kult. Hør du? Hva da? Gå på skin customization, og så tar du den greiene. Åja! Det ser noe jævlig stygt ut. Hallo, jeg heter Vendle! Henrik, sier du? Henrik, ta på din! Vent litt da. Nå med deg, nå med deg. Victor. For meg så er du denne jenteskinnen da, men. Ja, ok. Øga dine, oi oi. Delicious, åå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 å. Ja, men for å vinne, vi tenkte ta jump boost. Vent da, jeg må ta på hår og headset at jeg, vent litt. Jeg må ha swag-briller. Ja, det lagger litt så bitter at 5 chunks. Ja, 3. Ah, ja. Okay, ja, da starter jeg i hvert fall. Ha det. Ikke, hvis jeg går for litt turned over noe mor, altså. Åh, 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 det var kult. Åh, så rått egentlig. Back to top. Hva er dette for noe? Åh! Oh. Hæ? Åh, oh, jeg sa ved jump boost, ja. Oh, fuck. Men er det ikke ny knapp på hver liten greie? Nei, det er infinite med jump boost. Nei! Jeg håper det blir litt garanske greier. Det er ikke noe. Nei! Åh, det er knapp jeg måtte trykke på. Etle, vent da! Ja, men jeg gikk opp hit, trykket på knappen, nå kan jeg gå videre, men jeg venter på deg. Åh, jeg er helt nederst, da. Åh, Henrik! Åh, nei! Det var leit, ass. Det var skikkelig leit. Åh, siste opp, Henrik. Ja, oi! Nei. Åh, nå var det siste opp, og han klarer det så fint, da. Åh, stakkar. Åh, herregud. Men... Åh, jeg fant en bære taktikk, jo. Ja, det var den taktikken jeg gjorde for bytten. Hvis du sier ned. Håper. Si ned? Ja. Hvorfor da? Så liksom, en sa bare. Åja. Kom igjen, hacker. Nei, åh, for kan du dytte meg ned? Men... Ja, nå har jeg ikke jump boost lenger, jeg da. Åh... Måtte du gjøre alt det der, da? Ja, det frister da. Ja, men åh, du trengte å gjøre det likevel, da. Jo. Nei! Ja, det gjorde jeg også. Ja. Ja, vent på hender, kan ah! Nei, jeg får ikke gå. Men, hæ? Nei, ikke gå, ikke gå, vent. Nei, jeg trodde han hadde gått forbi, jeg. Jeg så ikke noe til han på hele turen, jeg skjønner du. Ah. Så jeg tenkte at han kom opp. Så du så jo at jeg dyttet deg? Jo, jeg så. Ja, du dyttet meg ned, jeg gikk opp, og så så ikke Henrik noe på turen, så jeg trodde at han hadde kommet seg opp. Fy faen. Hvor venter det her, da? Ok, noen greier enn ikke det. Klarer du det? Ja. Oi, oi! Kom igjen, ikke feil, Henrik. Oi! Oh, yes! Åh! Er det for noe? Nå til banning. Jeg går bare sakte ned. Jeg tror vi skal opp. Åh, seriøst? Hva er det nå, da? Jeg vet ikke om det er det nå. Hvordan er det du går opp, da? Nei, du må jumpe. Åh, seriøst! Vet du, det er høyere enn meg, da. Ja, jeg vet det. Det må gå ned alt, egentlig, tror jeg, for det er jump-husknapp der. Ja, da går jeg ned, ned alt. Men, det går jo et rom her. Men, det er der vi kommer fra. Åh, ja. Åh, nei, det her blir vanskelig. Ja, men, jeg skjønner ikke, hva du skal gjøre, da. Vi skal opp. Ja, men... Jeg er på toppen, det er jo ingenting her. Det er dør her, der vi skal gå videre, men det er ikke noe mer. Ja, men... Du skal da, vet du. Åh, det er en knopp på der, ja! Jeg ser den! Ok. Kødder du? Du på den, da. Åh, kødder du mer? Jeg fikk en meldingslur på telefonen, så jeg bare sjekker kjapt den. Nei, jeg må sjekke en trekk til dette. Ok, den er jo bare jeg også. Åh, var det en knapp her, eller sa du? Ja, helt på toppen. Se opp! Og der, ja. Prøv å trykke på den, du. Men, åh, kønt. Skjedde det der, egentlig? Vet du, jeg slutter å skrive på iPhone din. Nå, ditt vitt navn. Ok, jeg må trykke på denne knappen, da. Ja, gjør det, du.
Jeg skulle bare skrive en melding tilbake. Der? Nei. Hvor skal vi... Åja, jeg skal gå her, ja. Ok, da. Åh, fuck. Åh, bare skrive. Vi skal opp, da. Åh, vi skal opp, vi skal opp! Åh, men nei, vi må gå nederst, for det er jump-ut-knapp. Jump-ut-knapp! Må vi gå nederst? Ja, for da får du mer jump-ut. Ah. Da klarer du å komme opp til den øverste som vi var like ved, men så måtte vi gå ned, liksom. Åh, faen, det ble vanskelig. Nei, ja. Vi sier noe litt hvor vi skal, da. Åh, fy søren, det der er vanskelig. Herregud. Åh, jeg får en taktikk, bare gå langs veggen. Eller gjør det langs veggen, da klarer du det. Ja, nei, jeg er øverst den da. Det fungerer til meg, men. Ja, men langs veggen er bedre, da. Nei. Det er vel jo. Jo. Ja, det er mye smartere. Men! Men du gjorde ikke akkurat den taktikken. Du ser her liksom. Åh, Victor. Ja. Det jeg gjorde var at jeg sto sånn her. Nå, liksom. Ja. Og så gjør jeg her opp, og så... Da begynte å klikke. Hørte hva vi nå, Jusson? Knappen der må vi... Åh, knappen der. Åh. Skal vi her? Ok, da kommer vi inn hit. Åh, nei! Var det vanskelig? Au. Må vi helt ned, Jusson? Åh, der skal vi... Nei, det har blitt så vanskelig. Jeg tar jump en gang, jeg. Der er han, jeg jumpes. Dette ble vanskelig. Nei. Og vi når ikke akkurat opp. Åh, fysselig at det går noe vanskelig! Da går vi ikke, da. Men, jeg hadde, hadde greit ikke på første nå, ja. Jeg går på første. Men det er jo mulig. Tror... Hva, søren? Det var noen som dyttet meg opp! Hæ? Det slo meg så jeg fløk mye høyere. Gjorde jeg? Ja! Men hvorfor kommer jeg ikke noe høyt, da? Nei! Åh! Jeg kommer til høyt nok, ja. Kjenner du ikke høyt nok? Nei. Nei, åh, jeg kom nesten til den andre! Kjenner du ikke høyt nok? Jo, kjenner du ikke høyt nok. Jeg har alltid hoppet på fel, ja. Der er fel, Henrik. Er det det? Ja! Hvorfor er den ikke noe høyt, da? Jeg har alltid på fel, ja. Fel? Hva er det jeg snakker om? Jeg har kjent opp på den der du prøver å hoppe der nå. What? Nei, jeg vet ikke, hva søren er? Åh, derfor er jeg ikke greide det, ja. Det samme sikkert med en annen, åh, det er sikkert. Men litt, jeg må ta, der, view bubbling off, mye lettere. Åh, jeg vet ikke hvilken du skal gå til egentlig nå, på den andre. Vet du ikke? Nei, åh, er den her da? Jeg vet. Åh, kødder du. Hvilken? Åh, fy, jeg elsker, jeg fløy høyt! Åh, ja, nå skjønner jeg hva du mener! Åh, jeg er dum også da, jeg skjønte hva du mente nå, Victor. Men, kom igjen, skjønte du ikke hva jeg mente? Nei, åh, jeg kom opp på andre! Åh, herregud. Ok, det kommer til å gå bra, altså. Hør, der andre, da. Ok, jeg er på fjerde. Åh, herregud, jeg fløy høyt! Hør, der andre. Og der, ja. Der? Der, ja, ok. Jeg prøver å sjekke om jeg kommer til toppen. Åh, jeg kom opp på toppen! Åh, herregud. Åh, fy søren, dette er awesome! Det er mye verre enn første, egentlig. Jeg trykker på knappen, tror jeg. Ja, jeg trykker på knappen! Da var det helt ærlig, så trodde jeg den skulle være dårligere, ja. Hæ, seriøst? Jeg har ikke jump-ust lenger enn det, da. Har du hatt jump-ust lenger? Nei. Ja, men det er jo... Henrik, jeg bare hopper ned, så blir det... Jeg tror jeg har check på nede på der nå. Helt nederst. Ja, da er det sant, sant det. Er det da? Klar? Jo. Åh, denne her ble vanskeligere, da. Åh, så høyt vi hopper der, da. Gjør vi? Vet du, jeg går nå. Ja, takk. I svarten, da. Jeg sier ikke blokken en gang, jeg, da, for jeg har for lite chunks. Ta på 5 eller noe, da, nok. Nei, ikke dytt meg ned, da! Det var inni meg. Ja, men du... Åh, men du trengte å slå meg ned! Jo. Det hadde jeg gjort. Og knappen er her, ja. Åh, du er jo så fæl og slem, også, da. Nei, nå har jeg trykket på knappen og slapp av. Åh, det var slutten. Nå har jeg bare gått ned igjen. Du er så slem. Unnskyld, Vettelig. Ja. Oi, men skal vi... Ikke sikkert feil vei.
Det er bare å hoppe ut, da. Er det? Åja. Nei, jeg hoppet feil, jeg. Hva? Nei, det var nesten. Du må time ut hoppet skikkelig. Der, ja. Nei, ja, nesten. Åh, dere! Dere! Kom ned! Kom ned! Åh! Shift-klikk når dere lander. Tenk, sjekk her. Herri! Du er så stygg, Atle. Nei, det ditt meg nå! Ok, kan vi ta... Rage venter vi med til neste episode, hvertfall. Jeg vil ta speed. Speed. Skal vi ta speed? Speed. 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 Ok, jeg tar speed. Speed, da. Lenge har jeg spilt noen forventet? Jeg vet ikke. Jeg tror lenge. Skal vi ta kvelden, helt jævlig selv? Jeg tror lenge. Oi. Vi tar en til, vi. Du er 15... Åh! Åh, fy faen! Men jeg hopper over den knappen, jeg da. Ja, det ble jeg da. Jeg hopper rett over med, ja. Åh, er det mulig? Nei! Herregud. Åh, så vanskelig at det her kommer til å være. En kan bare stå der mens en trykker på knappen. Hæ? En kan gå litt bort, mens en... Man trykker på knappen. Ja, den der... Da tar jeg 50 sekunder på, hvis. Ja, men du trenger ikke å trykke på den hver gang. Jeg vet det. Nei, du trenger bare å trykke på liksom den starting, da. Åh, herregud! Fy søren, det er vanskelig at det her kommer til å være, da. Hørt spåner deg ikke når du ikke dør, egentlig. Helt fortest. Jeg spåner deg ikke der engang, jeg. Som jeg klatrer opp parkouren. Nei, jeg rakk det. Nei, jeg tar gir etter mer. Men, nå fikk jeg ikke noe boost, da. Henrik, du må komme. Nei, det funker ikke. Jo. Nei, det gjør ikke det. Du har jo... Det legger. Du vet jo ikke hvordan det er engang. Ja, men det ligger midt i en episode, er det lurt da? Midt i en episode? Jeg synes vi kan takke og forrøse. Ja vel. Hvis ikke denne episoden her, må du gi en like, kommenter og subscribe til hva du skal ha. Se deg neste episode av Diversity. 2. 3. 2. 1. Kasha.